Da er vi visst i gang. Skal vi se da på runde 1 i losers bracket. Her ja. Har vi level up Nick mot D2. E4 og springer C6, altså. Nimzowitz forsvarer det her. Har du spilt dette, Katrine? Nei, ikke med vilje i hvert fall. Ja. Det er kanskje disse rekorden. Jeg lurer på hva som er den lengste sånn vanlige åpningsturien. Hvor langt du kan spille symmetrisk. Men det er jo det er nok en av de engelske variantene. Men jeg er helt enig. De spiller også ganske rolig. Det er ikke noe stress. Det er ingenting som henger foreløpig. Så. En god mulighet. Men løper G5 er også et fint trekk. Da er det oi, oi, oi. Kongen ut. Ja, og springeren som står mellom løperen og kongen. Mm. Og han Finn trekker dronning F3. Da kommer, oi, han flytter kongen tilbake. Nå kan det bli tatt. Den kan bare bli tatt med dronning også, ja. Og så henger tårnet. Nå ryker det en springer og et tårn. Ja. Nå kan vi løpe han. Fint da, vi får tårnet her også. Hva skjedde da? Åja, dronning slutt D4. Oi, nå ryker dronningen, ja. Det gjorde den ikke. Det gjorde han ikke. Oi, oi, oi. Og her må svit passe seg for matt i bunnen også. Tilbake med dronning. Rett i linja for løperen. Men velg å plukke med seg en bonde i stedet for å ta dronningen. For 5 trekk. Hvis han ikke ser dette nå, så kan dette gå. Oi, han legger ned en sjakk. Jeg ser det ikke! Men nå er kongen i sjakk, så må ta et stilling til den. Gå mellom i løperen! Dette er jo livsfarlig. Hvis han nå ser at han kan ta den dronningen... Oi, og der kommer han seg unna. Nå står ikke den i slag lenger. Løperen? Nå truer svart matt på H2. Oi, der ble det plutselig matt på... Oi, oi, oi! Ok, hva skjedde nå? Ja, for han tok løperen på C4, her var det faktisk matt-trussel. Der kom det mange trekk, dronning D8, løper F6, og så slår han løperen, og da er det matt. På C7, på rett parti. Det var spenning. Men det er ikke over enda, det skal spilles et parti til. Ja. Og D2, han kjører på med det her. Han kjører igjen. På med den, ja. Det er trikset. Trikset er jo at hvis svart spiller G6, så løper C4 nå, får han inn matten på F7, er spørsmålet. Åja, ok, der. What? Nei! Nei, nei, nei! Nei! Vi gikk glipp av det! Vi gikk glipp av at han... Det ble matt! Så kjapt, men... Ai, ai, ai! Skjedde! Men det var, først så tar han jo løperen, altså, jeg kan ta matt her også, men da... Hva som skjedde her, Asbjørn? Oi, oi, dette er brutalt. Dette er jo den klassiske skolematten, der du går ut med dronning til H5 løper på C4, der du tror matt på F7, det er den kjappeste måten å matte på. Her kunne D2 ha tatt på F7 med en gang, men han tar med løperen først, og da er det ikke matt. Men så går han tilbake for en ny sjanse. Og Nick får også en ny sjanse til å dekke dette feltet, dekke matten, men han spiller springer F6, og da er det matt på F7. Vi er på nå. Ja, okay. Det ser ut som vi er tilbake. Dæven, ok. Det skjedde der. Der fikk vi litt tekniske problemer her også. Men det har skjedd ting i partiet. Denne gangen så dekket Nick bonden på F7, så det ble bare... Men D2 tok likevel. Og nå funker det jo ikke like bra, for nå mister D2 en løper på slaget på F7. Ja. Og der får han igjen løperen. Og der får han en ekstra springer, så nå er det plutselig D2 som står best. Men nå mister han en springer og en løper igjen. Her går det frem og tilbake, pilet svinger som bare juling. Ja, her svinger det virkelig, og vi kan se at... Han velger å la den brikken stå, så han tar ikke løperen på F4. Det gjør at D2 her har mulighet til å gå opp med springer. Det skjer heller ikke. Han spiller tårn i E-fila.
Nå er det en gaffel her. Han gikk tilbake der. Oi. Fortsatt en gaffelmulighet. Nei! Da har de så lite tid. Nick har bare 50 sekunder igjen, 55 sekunder igjen. De to har over 2 minutter, så de to spiller mye raskere. Dette kan bli avgjørende i slutten. What? Får vi en matt? Vi fikk en matt. Midt på brettet, og den fine matt også, C5. Det var imponerende spill her. Oi, oi, oi. Den kom jo helt ut av det blå. C5, veldig bra trekk. Det hindrer at kongen kan slå tårnet her. Tårnet dekker her, tårnet dekker der. Det var veldig fint. Bra samspill mellom tårnet her. Og der fikk vi faktisk en seier til Level Up Nick. Det betyr at, gratulerer med den. Det betyr at Nick vant denne matchen, og de to er dessverre ute av turneringen. Men ja, takk for at du deltok. Jeg synes du har spilt veldig bra partiet.